veit at det finnes I meg, fair lady, for uten fresk musikk. En språkprofessor Higgins, ekspert på fonetikk. Et kokkne tine fikseren til dam I en tei. Men offer har ikke noen gjort dam av meg. Offer kan det ingen Higgins inn I mitt liv. Fasangen på skravla litt bleik. Hva man lider fysisk skjønt man ikke ser dem. Når kala tuten har sånn frøktelig preik. Kameraten min han har vært real og har lært meg litt sånn om mannere sånn helt emlentær. Jeg vet at det skal skåles når verten mot deg ler. Og pella meg ned ta, det gjør jeg aldri mer. Når vi borte, sier pisen, og han har rettet heften. Gjør hva du vil, men ikke lukk opp kjeften. Hva kan det ingen egen venn I ditt liv? Vi to kunne møtes nå og da. Ja, vi to kunne ha litt av hvert å prate om. Men det ikke flere enn vårs to? Kjøss meg bak, de vet nok hva jeg mener. Statsministerens prikkfrie aksang. Så de ser hvor langt den kommer når man trener. Det har nok vært en Higgins I hans liv en gang.